Hjertelig velkommen til Norsk Sakprosafestival! Jeg så glad for at dere her på åpningen av vår tredje festival, som, hvor vi ønsker å belyse at sakprosa litteratur, og det skrives av forfattere som tar litterære valg. Nå som det 70 år siden 2. verdenskrig var slutt, så ønsket vi å markere det på flere måter i løpet av årets festival. Og det første vi skal gjennom nå den lista som vi ba om å få satt opp over de 10 mest betydningsfulle bøkene om 2. verdenskrig. Og vi fikk en veldig kompetent jury til å sette opp denne lista for oss. Det professor emeritus Hans Fredrik Dahl. Det Synne Korell, som har nettopp fullført en doktorgrad på emnet krigslitteratur. Og sist men ikke minst Espen Søby, som også juryleder, og han filosof og kritiker og sakprosaforfatter selv. Så det jeg ønsker nå å be Espen Søby komme opp hit og gå gjennom lista, og etter det så skal Synne Korell og Marte Michelet og Grimnes diskutere krigslitteratur og kanskje også lista litt. Men først av alt, Espen Søby. Lav å trykke på den her. Den svart. Ja. Takk til Norsk Faglitterær Forfatter- og Oversetterforening, og takk til Komiteen for Norsk Sakprosafestival for et interessant oppdrag å skulle finne fram til de 10 viktigste bøkene om krigen i Norge. Vi altså Synne Korell, historiker og forfatter av en avhandling om framstillingen av krigen i sentrale historieverker. Hans Fredrik Dahl, historiker, medieforsker, forfatter, forlegger, redaktør, en foregangsmann når det gjelder initiering og redigering av bøker og avhandlinger om krigen, hvor mange utgivelser han står bak, med eller uten eget navn på forsida, tror jeg ikke han vet selv engang. Hvorfor jeg skulle være med i denne komiteen mer uvisst. Jeg en av dem som i skrift og tale har tatt sterkest til ord for at det ikke var 2 verdenskriger i det forrige århundret, men en. Den begynte i 1914 og sluttet i 1945. Ut fra denne innsikten om at det var en krig, så må krigshistorien skrives om igjen. Og Norges historien. Dette perspektivet, at det var en krig, vil i årene som kommer uunngåelig presse seg fram, og dagens liste blir da av mindre interesse. Så hvorfor sa jeg ja til å sitte i en jury som motarbeidet mitt eget syn? Ja, det det deprimerende faktum at forfengeligheten større enn viljen til å slåss for det man mener sant. Også hos meg. Uansett, mandatet var at juryen skulle fram til de viktigste bøkene som har preget vårt bilde av krigen. Altså som har dannet et helhetlig bilde av okkupasjonsårene. Verker som altså har dannet det vi med litt fint ord kaller for forståelseshorisonten som preger vår tenkning og refleksjon om krigen og okkupasjonen. La meg nå, før jeg presenterer lista, få si hva vi har ment med bøker. Altså med bøker så mener vi at det er noe som bærer preg av at det skrevet, altså at det ikke offentlige dokumenter, lister av forskjellige slag. Det har gjort at en hel del masse
utgitt sakprosa, som undersøkelseskommisjoner og dokumenter fra rettssaken mot Quisling for eksempel, har blitt utelatt. En annen avgrensning vi har gjort, det er over mot, altså, hva er sakprosa? Det sier seg jo slett ikke selv. Hva, for eksempel, er menn i mørke, som de fleste vet har kommet med på lista, er det en roman, eller er det en erindringsbok, altså en dokumentarbok? Og hvis menn i mørke er med, hvorfor kunne ikke englandsfarere være med? Ja, der har juryen da funnet ut at skille mellom en dokumentarbok og en bok som blir for mye romanpreget, den går nettopp mellom menn i mørke og englandsfarere. Og så vil da kanskje noen si at dette er prinsippløst, men ja, det er nå vår prinsippløshet da, og vi vil ikke skjule den. Når det gjelder hvordan vi har arbeidet, så har vi da satt opp hver våre lister og bombardert hverandre med titler. Første delen av arbeidet bestod i det. Etterpå så måtte vi redusere denne lista. Så viste det seg da at det var noen ganske få titler som vi alle sammen hadde på våre lister. Hva er det viktigste med en sånn liste? Det er jo selvfølgelig da hva som ikke er kommet med. Og da har vi jo selvfølgelig ikke, vi har jo ikke kunnet skjele til hva vi har ment har vært viktige emner som det burde ha kommet gode bøker om. Jeg kan nevne bøker som mangler, som handler om for eksempel NS under krigen. Finns det ikke noen bok om på lista? Og det, fordi det ikke finns noen bok som vi synes var god nok. Om hjemmefronten så er det ingen bok på lista. Det er fordi vi ikke har funnet at det var noen sånn bok. Om London-regjeringen. Mange vil sikkert være fortørnet over at ikke partisanen i Finnmark og krigen i Finnmark har kommet med på en sånn liste. For det er jo, var jo der krigen virkelig foregikk, og det var jo der de virkelige heltene var. Og vi har lett med lys og lykte og ville gjerne ha med både Finnmark og partisanene, men vi kunne ikke finne noen sånn bok. Om fascismen i Norge, har vi, som jo liksom krigen dreide seg om, eller ikke bare liksom som krigen dreide seg om, da finnes det heller ikke noen god bok om, og også derfor heller ikke på lista, selv om vi jo gjerne ville ha hatt en sånn bok. Grenselosene, den illegale presse, rettsoppgjøret, tyskerne i Norge, den økonomiske utviklingen under krigen, tyske jentene, det er andre eksempler på viktige områder som vi ikke har funnet gode bøker om. Og selvfølgelig, sist men ikke minst, det som jo har opprørt mange er at det ikke er noen bok om krigsseilerne med på denne lista. Men det representerer jo det at det ikke finnes bøker om krigsseilere, og det finnes også gode bøker om deler av det krigsseilerne representerte. Men det finnes ikke en bok som tar opp det i sin helhet, og det reflekterer jo at de er har vært utelukket fra den allmenne forståelsen av hva krigen dreide seg om og hva krigen var. Altså, vi kan ikke med en sånn liste gjøre godt igjen at noen har blitt oversett. Altså, kan si mye stygt om juryen, men opportunistiske og populistiske, det har vi ikke villet være. Når det gjelder den artikkelen, eller det stykke som jeg er mest lei meg for at det ikke er kommet med, så er det Knut Sverris artikkel, Landsvikoppgjørets merkeligste rettsak fra 1982, som tar for seg frigivelsen av Knut Rød, juristen og politifullmektigen, som stod bak arrestasjonen av jødene i Oslo-området. Så er det klart at flere da kan gjøre anskrik og si at, men hvorfor er da Helge Krogs sjette kolonne kommet med, når ikke Sveris artikkel har kommet? Sveris artikkel kunne vel også ha kommet med? Hvis den hadde vært publisert for seg selv, ville den omtrent ha vært like lang, og så videre, og så videre.
Men vi har da også trukket et skille mellom hva som en bok da, mellom Helge Krogs pamflett og Knut Sveris artikkel. Så vil også noen si at det prinsippløst, og det vi har hatt løse prinsipper, for å si det sånn. Vi har også satt en grense for 2009, og det har kommet ut veldig mange gode bøker etter 2009. Bøker om tidsvitner, bøker om Hamsun og fascismen, bøker om jødeforfølgelsen og jødeutryddelsen. Men det er for tidlig å si i hvilken grad de kommer til å prege og endre varig synet på krigen. Da har jeg kommet til lista. Og den første, og de er ordnet da kronologisk. Den første er da Lise Børsum, som en beretning fra Ravensbrück. En kvinne som skriver om arrestasjonen og livet der, og en bok som kom tidlig og som dannet mønster for lignende bøker som har kommet senere. Og det er en merkelig god og reflektert bok. Så har vi Helge Krog, og det er da en av de titlene som alle tre hadde på sin liste. Det er jo altså en pamflett som tar opp alle de veldig mange av de viktigste sakene som blitt diskutert etterpå. Og han gjør det altså på en polemisk måte. Men i ettertid så har det jo vist seg at det var mye verre enn Helge Krog trodde. Fordi det var jo faktisk sånn at det var ikke bare at industrien gikk for fullt mens krigen pågikk i Norge. Raufoss ammunisjonsfabrikk, de leverte ammunisjon til tyskerne mens krigen pågikk. Og dette er en... var det en pensjonert professor i fysikk eller kjemi, tror jeg, som skrev en bok om, for han hadde vokst opp på Raufoss. Og da hadde han som guttunge sett at det røk fra fabrikkpipene like etter 9. april. Lurte han på hvorfor det, liksom. Og dette hadde ingen andre gransket før, og da fant han jo ut at jo, da, det hadde vært oppe i administrasjonsrådet, og hjulene skulle gå, og det hadde vært litt uenighet da, om at de skulle levere til tyskerne. Det samme skjedde i Horten, der begynte de å reparere tyske krigsskip mens krigen enda var i gang. Så hvis Krog hadde visst dette, så hadde han sannsynligvis blitt såpass opphisset at han ikke hadde klart å få skrive denne pamfletten sin. Altså for... Så har vi Asbjørn Sunde, Menn i mørket, der mangler en T. Det er da jeg som har årsaket den trykkfeilen. Det har kommet nylig en biografi om Sunde, og han er jo liksom, står jo for sabotøren under okkupasjonen, som altså begynte med sabotasje av industri og infrastruktur før hjemmefronten, og til store protester fra London-regjeringen og hjemmefronten. Man kan ikke si det er en den bærer preg av å være skrevet av en kriger, og det er vel men det er ikke noen krigshissende bok, og det er jo noe av det som hyggelig med den norske okkupasjonslitteraturen, det er at den er ikke militærhistorisk, altså tysk og særlig Storbritannias krigslitteratur er veldig preget av at den er militærhistorisk, og militærhistorikere, de driver jo liksom og kjemper tapte slag om igjen. Det gjør vi ikke i Norge. Så har vi Magnus Godwin, Striden om okkupasjonsstyret, som er et banebrytende verk, og som skapte klarhet der det før var tåke om to viktige spørsmål, nemlig at det var... tyske marinen som var årsaken til at Nazi-Tyskland okkuperte Norge, og grunnen til at riksrådsforhandlingene brøt sammen var ikke norsk motstand, men uenighet blant tyskerne. Så der var vi, hadde vi
var vi heldige på en måte da. Så har vi Sachnowitz, den hadde vel også alle tre på sin liste, tror jeg. Og det da den første beretningen om jødeforfølgelsene og holocaust i Norge. Det er en gripende bok som mange leste på ungdomsskolen. Den foreligger vel ennå i, som klassesett rundt omkring i skolevesenet. Så har vi Bjørn Bjørnsen, som jo vi har gleden av, av å ha til stede her i salen i dag. Han har skrevet en fantastisk bok om 9. april, som altså virkelig gjorde vei i vellinga, altså spennende, velskrevet, nye kilder, muntlige kilder, satt sammen på en altså alldeles fantastisk måte. Så jeg foreslår vi applauderer for Bjørn Bjørnsen her nå. Så har vi Guri Hjeltnes, og Guri Hjeltnes har vi hatt mye problemer med i juryen. Virkelig. Jeg tror liksom der det var liksom altså størst spenning, det var altså hvilke av Guri Hjeltnes bøker om krigen skal vi ha med? Og hun har nemlig skrevet om rettsoppgjøret, en fantastisk bok, en veldig god bok som alle bør lese. Altså den er så bra, og den er så viktig. Hun har skrevet to bind om krigsseilerne, ett om hverdagslivet ombord i båtene, og ett om altså, hva som skjedde etterpå. Hennes to bind er del av et fembindsverk om handelsflåten i krig, og anbefaler alle det verket. Det er et veldig godt verk, men det er et verk vi kunne ikke ha det med på lista, de fem bindene, og vi kunne heller ikke ha med de med to bind igjen. Vi måtte velge en bok av Guri Hjeltnes, og da falt vi etter mange sukk ned på hverdagsliv, som er en veldig anbefalesverdig bok. Det samme er Eystein Eggen. Det er vel kanskje ved siden av Helge Krogs, den boka som kanskje er mest velskrevet og full av underfundigheter, gripende og rørende. Han møtte også mye motstand. Han mente jo at NS-barna måtte stå fram åpent og liksom blotte sitt bryst og ikke skamme seg over hvem de var og stå fram. Og det brøt jo med liksom det som hadde vært den gjengse oppfatningen at man liksom skulle holde fred og ikke si noe, holde dette skjult. Han er altså var en åpenhetens ridder, og det er gripende fortellinger fra skolegården på Oslo Katedralskole, og jeg ser vi har Espen Håvardsholm, som vel befant seg i den skolegården sammen med Eystein Eggen på den tida, så han kan sikkert bekrefte det. Så har vi Anne Eriksen, som har skrevet en utrolig god bok og som reflekterer over krigen, altså hvordan forestillingene om krigen og at liksom alt var noe annet under krigen, hvordan den har oppstått. Det er en veldig god bok som altså representerer en helhetlig forståelse som ikke er altså det er jo sånn med okkupasjonshistorien at veldig mange som er interessert i den er interessert i deler av den, spesielle ting. Mens altså her er det alt hvordan det har lagret seg i menneskesinnet som er tema og hvordan dette har blitt til. Da har vi allerede kommet til nummer 10, som altså er Marianne Neland Solheim, sovjetiske krigsfanger i Norge. Og den viser jo at det døde flere sovjetiske og allierte krigsfanger i Norge enn det døde nordmenn under krigen. Det er jo noe vi ikke har lært på skolen. Og den dokumenterer også at de sovjetiske krigsfangene, de ble ikke drept da de ble sendt tilbake
til Stalin. De ble ikke drept alle sammen da de ble sendt tilbake til Stalin, og for det var noe vi lærte på skolen at de ble. Ja, det vår liste. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk til juryen for et veldig stort arbeid, grundig gjennomført. Vi veldig glade for denne lista, og nå vil jeg gjerne be Ole Christian Grimnes og Synne Korell og Marte Michelet komme opp her. Vi har litt over en halvtime til å diskutere krigslitteraturen. Ja, Synne, du satt jo i juryen og har jobbet med denne lista, og dere har vært innom, dere hadde 100 titler på lista, skjønte jeg? Jeg tror aldri vi ordentlig telt over, men det var mange, ja. Ja, ja cirka, ja. Så det har vært veldig omfattende jobb, men var det endret arbeidet seg underveis? Så var det nye titler som kom frem ettersom dere diskuterte andre titler? Det var det helt opp til det siste møtet, ja, fordi jeg synes Espen presenterte måten vi har jobbet på fint, så jeg skal ikke snakke så mye om det, men vi var jo innom både, vi lagde hver vår første liste med alle titlene vi ville ha med til vurdering, og så så vi jo dem opp mot hverandre, men så var det jo også at vi tenkte hva slags temaer kan vi finne bøker om de temaene som vi mener er viktige, at vi ja, og også hvilke forfatterskap der og prøvde å finne bøker så det var en sånn kryssende måte å lete på som Espen illustrerte da med Guri Hjeltnes, der hadde vi på en måte problemet at det var mange titler som kunne komme inn. Andre sånn som en person som psykiateren Leo Eitinger som jo gjorde et veldig viktig forskningsarbeid etter krigen på posttraumatisk stress og selv hadde overlevd fangenskap som jøde i tyske leire. Det er jo en person som vi på sett og vis på mange måter hadde hatt lyst til å løfte fram, men både det at han har jobbet så innenfor psykiatrien, så skrevet så faglig, skrevet på engelsk, og ikke kan si seg har vært veldig mye lest, så som utgikk han, selv om vi prøvde så lenge vi kunne, å finne noe han hadde skrevet som kunne rettferdiggjøre en plass på lista. Så vi har tenkt på mange forskjellige måter. Mm. Ole Christian Grimnes, professor emeritus, som du har hovedsakelig jobbet med krigen. Var det noen overraskende titler på denne lista for deg? Har du noen titler som du skulle ønske var på denne lista? Ja, det er jo klart jeg har. Altså, så lage en sånn liste er jo i for seg helt umulig. Ikke sant? Det er helt å få alle til å liksom være enige om en liste på 10 bøker, det lar seg ikke gjøre. Jeg tror selv med 2 eller 3 historikere som kom sammen vil ha store problemer med liksom å komme ned til på akkurat 10 bøker. Jeg har en ting særlig som slo meg, som jeg synes opplagt er noe som mangler. Og det er jo ingen av de klassiske heltebøkene. Oh, ja. Altså, jeg tenkte jo særlig på Max Manus. Det vil helst gå godt, eller nå blir det alvor. Dette var jo min gutteboklesning, og det var veldig mange som leste den, og det er jo Max Manus på en måte som jo liksom gir sabotøren ansikten, og hans bok kommer i 47, er det vel. Husk på under krigen så visste man ikke hvem sabotøren var. Det man visste var alltid smalt, men man visste ikke hvem sabotøren var. Og så kom hans bok, som den første, til stor fortrydelse for hans kamerater i kompani Linge, som mente at man skulle holdt munn, i hvert fall den første tiden. Så det er liksom den 3-4 sånne bøker man kunne ikke tatt med en igjen. Altså Max Manus, Arginar Svensteby, som kommer noe senere.
veldig rart at hverken Marx, Manus eller Sønsteby er her. Det liksom en slags sånn sentral tråd i alminnelig oppfatning av krigstiden som er blitt borte. Så har du han som dro over Nordsjøen. Shetlands Larsen, selvfølgelig. Kanskje ikke fullt så kjent i dag, men også i en sånn bok som alle leste. Da synes ikke jeg at Asbjørn Sunde, Menn i mørket, liksom fortjener å være den som skyver ut de andre bøkene. Asbjørn Sunde er viktig, eller er blitt viktig i dag, fordi man har denne følelsen at kommunistenes plass i motstandskampen har ikke fått den plass de fortjener. Og nå får de den mer og mer. Siste skudd på stammen er jo nettopp boken om Asbjørn Sunde. Men jeg tror ikke da hans bok kom i 1947 at den ble lest i samme omfang som boka til Max Manders, for eksempel. Og preget ikke en hel epoke på samme måte som disse klassiske heltebøkene. Da har vi igjen, jeg har flere andre ting, men det var liksom den jeg synes slo rett inn med en gang. Marte, har du noen bøker på din liste? Altså det morsomme med lister er jo at de kan alltid diskuteres, og alle har jo sin egen liste. Så er det bøker du gjerne vil ha på din liste? Jeg er enig med Ole Christian om at, det er noen sånne ganske klare mangler, og at særlig Gunnar Sønsteby har på en måte vært, han har vært krigen. Altså han har personifisert krigen fysisk og ideologisk, og hatt en veldig stor innflytelse på hva er det vi skal si, hva er det lov å si, hva er det ikke er lov å si om krigen. Og at, det er kanskje, jeg tenker at det er to litt motstridende tankemåter da, som kunne ha ligget til grunn her. At det er ikke helt tydelig hva dere har gått for, fordi på den ene siden så var jo mandatet å finne hva er det som sterkest har påvirket forståelseshorisonten for krigen, og da måtte Gunnar Sønsteby vært med, da måtte flere av de, hva skal man si, de paradigmeskapende fortellingene og personene vært med, kanskje. Mens hvis man tenker, hva er de beste bøkene om krigen som står seg i dag utifra deres kvalitetsvurdering og utifra en sånn relevansvurdering, så får man en helt annen liste. Og at her det er naturlig nok, jeg blir litt hummer og kanarie på en sånn da. Jeg tror egentlig at hvis mandatet hadde vært hvilke bøker liker dere best, at dere kanskje hadde kommet opp med omtrent samme liste. Altså at det er jo som du sier, umulig. Men hvilke bøker liker du best? Altså, mange av mine favoritter er på denne lista. Jeg er helt enig i Sachnowitz, for eksempel. Det er en veldig god bok. Jeg synes den er så poetisk, den er så vakkert skrevet og så opprørende. Den er helt på nivå med mye av det beste av overlevende litteraturen om Holocaust internasjonalt. Den burde oversettes til mange flere språk. Den burde vært del av den internasjonale kanon av overlevende fortellinger. Jeg liker også Menn i mørket. altså, hva er god lesning fra krigen, så er jo det en av de absolutt beste spenningsfortellingene. Som samtidig også, det som stod på spill, den liksom offerviljen, og viktig for vår forståelseshorisont i dag, fordi dette var den første militante sabotasjemotstanden i Norge. Mens etterpå trodde man kanskje at det var Max Manus som hadde stått for det. Så sånn sett så har jeg... Må du jo si noe om hva du vil ha ut. Ikke sant? Ja. Ja. Ingen av dem. Jeg sa hva jeg ville ha inn, men jeg sa også hva som da måtte tas ut. Ja. Nettopp, rett skal være rett. Jeg kunne ikke ha sittet i den juryen. Da hadde jeg interessert på hvert fall 20 titler. Ja, fordi du har skrevet den største forbrytelsen om den norske bidraget til Holocaust. Og
det er det ikke skrevet så mange bøker. Jo, det er jo, altså det er jo, det er det jeg liker veldig godt med lista, det er den viser jo fram hvor mye som er gjort før. På en veldig, det er, synes jeg var kanskje det mest slående når jeg leste den, at gjennom disse 7-10 årene så har jo de fleste temaer på et eller annet tidspunkt blitt brakt på bana av det vi, av det vi mener er liksom fortrengt og fordreid eller, eller utelatt fra krigshistorien. Problemet med mye av det er jo kanskje at det ikke har fått den, hatt den impacten, altså ikke, at det ikke har endret hovedperspektivet i okkupasjonshistorien som, som man kunne ønske seg da. Men ikke sant, de sovjetiske krigsfangene er skrevet om, jødene er skrevet om, krigsseilerne er skrevet om, Finnmark er skrevet om. Altså, men det har, det har, det er likevel en bestemt, en bestemt fortelling som, som har blitt stående som utfor, ja, eller som, som likevel, ja, dere skjønner meg. Du ville si noe, Ole Kristian? Ja, det er mye man kan si noe om. Jeg vil også veldig gjerne ha, og riktig ha med Sachnowitz, også fordi han liksom er den første, det sies jo her, men han er en, på en måte innleder hele denne revurderingen av jødenes plass, dels i europeisk historie, men også i den norske historien. Men så kommer man jo igjen til de vanskelige avveiningsproblemene. På den måten blir det på en liste som bare er 10, så blir det 2 fangehistorier. Den andre fangehistorien er da Lise Børsen, som også er en glimrende bok, litt annerledes enn Sachnowitz, også fordi det var ikke fullt så fælt å være i Ravensbrück som det var å være i Auschwitz. Så på det grundlaget kunne man kanskje sagt at noe annet i stedet for Lise Børsen, vi har allerede en bok fra fangelitteraturen. Ellers er jo, hvis det er snakk om, altså du snakker om alle de tingene som er beskrevet, og det er etter hvert ganske mye faktisk som er skrevet om krigen. Det som etter mitt skjønn nå mangler aller mest, det er en skikkelig, eller flere skikkelige studier om Wehrmacht i Norge. Vi har etter hvert fått en god bok om det tyske rikskommissariatet i Norge, skrevet av Robert Bohn, tysk historiker, bok som merkelig nok aldri har vært oversatt til norsk. Og vi har nylig fått en bok om SS og politiet, den andre tyske institusjonen, ved Emmeland og Kotts bok. Men hvor er liksom den sentrale boken om Wehrmacht i Norge? Den boken som forener både et strategisk perspektiv som liksom forklarer hvorfor tyskerne er der, og hvorfor er de i de og de delene av Norge, og hvorfor er det så forferdelig mange av dem i Nord-Norge, og ikke så mange på Østlandet. Hele den siden, samtidig som man det kobler sammen med Wehrmachts innvirkning på det norske samfunnet. Det er etter mitt syn den store hvite flekken nå. Det ville unektelig blitt en veldig spennende bok, i og med at det var så mye konflikter i Wehrmacht, og at det var en så, at det, med alle komplikasjonene med å okkupere Norge og de motstridende interessene, den er det helt enig, det burde skrives. Men kan dere si noe, dere som kan mye om det, kan dere si noe om trendene og hvordan vi har skrevet om krigen fra 1945 og til i dag, hvordan har den litteraturen utviklet seg da? Er det noen tydelige tendenser? Synne, det føler jeg du. Det landet på deg først i hvert fall. Jeg synes det er et veldig vanskelig spørsmål å svare på, for du må male med så bred pensel. Nå har jeg nettopp valgt ut 10 bøker av disse. Så det er nei, altså, for det delen jeg, på er hvor liksom de bøkene som dere løfter frem, det er toppene av kanskje noen større bølger av litteratur. Jeg kan prøve å svare på det, men først har jeg lyst til å liksom komme med en litt sånn egen kjepphest. Ja. Og det er at vi snakker om forme, bilde av krigen, og hva er vårt. Det kanskje står ikke så mye mandat om hva som er vårt bilde av krigen, men det blir veldig fort sånn at vi snakker som om alle i Norge er enige om dette her. Ja. Og det må jeg bare understreke at sånn har det aldri vært. Var ikke sånn under krigen, og det har aldri vært sånn gjennom etterkrigstida.
Så spennvidden I litteraturen selvfølgelig kjempebred, og det finnes veldig mange synspunkter I litteraturen. Så Marte var inne på noe I sted, men var på en måte... hva har vært dominerende, hva det på en måte som har lagt liksom, føringene for hva det har vært lov å si og ikke. Det har jo stadig kommet bøker som har prøvd å utfordre det. Så det ville vært veldig forskjellige ting om vi enten hadde fått I mandat å lage kanon, og lage nettopp det som konsensusorienterte, pregende, det alle på en måte har kunnet vært enige om, eller det som har vært dominerende. Mm. Og der det jo ulike grader av... forståelser som går på at det dominerende har fortrengt de alternative fortellingene. Og det helt legitimt å spørre liksom makt I okkupasjonshistorien. Men noen av fortolkningene av det går litt over I nesten konspirasjonsteorier. At at det har vært veldig sånn... Noen har sagt at det lov å si sånn, men ikke lov å si sånn. Så det kjempestore spørsmål her som egentlig I gang. Og, så det ene vi kunne vært bedt om å skrive liksom, dette det samlende. Dette alle enige om. Hva de ti bøkene? Eller de ti mest provoserende bøkene? De ti mest utfordrende bøkene ville vært en annen liste. Og personlig ville også vært det, selv om... Jeg synes det jo interessant å liksom, få metaperspektivet på lista, og du sier du tror den hadde ikke blitt så annerledes som vi hadde bedt om våre ti favoritter. For min del så ville den vært litt annerledes da. så, men vi prøvde liksom å løse alt dette da. Vi gjorde en sånn mix. Og jeg enig I de synspunktene som har kommet opp og kunne sagt mer, men nå skal jeg da prøve å svare hva har liksom vært trendene her. Ja, jeg tror jeg må svare kort så prøve å la dere supplere da, for jeg tenker at veldig bred pensel. Det etablert tradisjon på en måte når det gjelder motstandskampen, og motstandskampen definert som en veldig bred og allmenn holdningskamp. Og det betyr at et verk som Guri Hjeltnes om hverdagsliv handler også om motstand I hverdagslivet. Og jeg tenker at mange har skrevet ganske tett på den forståelsen som London-regjeringen og hjemmefronten sto for med hva som var legitim og illegitim motstandskamp. Så der vi rett inn I den Asbjørn Sunde versus Max Manus og Gunnar Sønsteby. Og så har det jo da vært tråder som har dukket opp etterpå. Kvinnene skulle skrives inn I dette på et tidspunkt. Det Guri Hjeltnes hverdagsliv et eksempel på. Og så... En av de største endringene jo kanskje som Marte også en representant for med sin bok, og som vi snakket om med Sachnowitz, Holocaust og liksom den plassen det skulle ha. Og så det dette her med om som Wehrmacht-prosjektet som vi har foran oss, som jeg enig I ville være veldig spennende, kanskje kunne tatt opp. Det her med at dette liksom krigen egentlig et norsk fenomen? For sånn framstår det jo I en del litteratur som, som liksom vår ting. Krigen var best I Norge. Ja. Men nå svarte jeg på noe. Det veldig vanskelig å svare på det om trender og bevegelser og sånn. Altså. Så jeg sender den ballen litt videre. Ja, Ole Christian. Når man skal vurdere, så det jo en ting som alltid slår henne, og det jo at mange av trendene bestemmes jo ikke av litteraturen, men av bildemediene, av TV-mediet og filmen. Og når det gjelder et poeng, nemlig en mer avslappet holdning til nasjonal samling, en holdning hvor man ikke så opptatt av rettsoppgjøret, men opptatt av hvordan var det nå faktisk med nasjonalsamling. Mm. Så var det jo... Du mener litt mer åpen og utforskende. Ja, så det klart at det som virkelig var et puff I den retningen, det var jo denne tv-serien til Hågen Ringnes I Solkorsestein, som vel kom I 1981, tror jeg det var. For det var første gang at man liksom NS-folk fikk stå fram på skjermen og fortelle om hvordan de hadde opplevd krigen og etterkrigstiden og det ble et ramaskrik etterpå for dette var veldig uvant I dag ville ingen ha løftet på et øyelokk en gang om NS-folk I den grad det noen igjen av dem forstå fram og snakke på skjermen
Men så kom det jo samtidig også bøker som tok på alvor. Jeg vil jo særlig nevne, eller kanskje nevne to da. Ene Øystein Sørensens bok om ideologien i NS, som kom omtrent på denne tiden. Og han var den første som liksom tok på alvor det at NS var jo et, akkurat nasjonalsosialistene generelt, var jo helt inn til margen et ideologisk parti. Og dermed måtte noen komme og ta denne ideologien på alvor, ikke for å støtte den, men for å forstå den. Og hans bok om det var det, liksom det første som tok ideologien på alvor. Det kunne kanskje vært en bok, mulig dere vurderte den også her. Det andre er jo Hans Fredrik Dahls Quisling-biografi da. Nå har man jo sørget for å holde Hans Fredriks bøker utenfor dette, at man satt han i jury, så han var ikke i stand til å foreslå seg selv. Vi måtte jo ha den beste juryen. De har jo ikke gått til å vite om han ville blitt valgt av en annen jury, men kanskje Sørensens bok og Hans Fredrik Dahls bok om Quisling, at det, da begynner det liksom å rulle og gå når det gjelder å skrive balansert om det som ofte kalles for den gale siden, eller kanskje bedre, den tapende siden. Så det er et stort en demarkasjonslinje i beskrivelse av krigen, altså når man plutselig våger å gå inn i det som ikke er heltefortellinger, eller offerfortellinger. Ja. Det er jo veldig få representanter for nettopp den 80-talsgenerasjonen av historikerne på denne lista. Det er vel egentlig bare Guri Hjeltnes, Nils Johan Ringdal og Øystein Sørensen og flere kunne jo liksom... ja, og de du nevner, Hans Fredrik Dahl, det er mange viktige nye revurderinger som gjøres av den 80-talsgenerasjonen. Men samtidig vanskelig kanskje å velge ut en som er... ja, jeg skjønner godt hvorfor dere velger Guri der. På en måte så er det vel sånn at krigen i 1945 så konstitueres jo ganske raskt en idé om hva dette var for noe. Den har både blitt produsert under krigen gjennom de illegale avisene, gjennom London-regjeringens selvoppfatning og utsendelser. Og Norge må bli noe ganske raskt. Et velfungerende samfunn igjen, hvor man gjør en masse kompromisser, hvor man knesetter en del politiske forståelser av det som har skjedd. Og som forsterkes gjennom etterkrigstida og den kalde krigen og med NATO-tilknytning og alle disse tingene som gjør at det er jo noen veldig dominerende perspektiver som det er vanskelig å fange, men som kanskje liksom, altså, hvor Jens Christian Hauge er liksom litt borte i denne lista. Samtidig som det ikke er helt tydelig, det er ikke sikkert at hans biografi liksom ville vært bærende for alle de tingene, men noe av det der maktideologiske liksom, det savner jeg på en måte. Ja, det skrives jo cirka 50 titler i året om krigen, bare i Norge, så vidt jeg vet. Det er jo utrolig mye som skrives om krigen. Trenger vi så mange bøker om krigen? Og hvorfor skrives det så mye om krigen fortsatt? Jeg synes Espen sa det så bra i går når dere to var i Kulturhuset i PT, at vi trenger vel kanskje ikke flere bøker om Rinnan-banden. Nei, men igjen så vil jeg vel si at alle bøkene som kommer om krigen er jo ikke like. De er ikke like gode, de er ikke like nyskapende. De er ikke, det er kanskje for dem som har det som kriterium. Så, men noen ganger er det litt sånn... Ja, jeg har ikke lyst til å begynne å snakke dårlig om forlagene, men jeg tenker at... av og til så lurer jeg litt på om det er forventningen om at noe skal selge mer enn blikket til hva det vil bidra med, da, og hva som finnes fra før. Så noen ganger tenker jeg at man kunne kanskje vært litt strengere som redaktør som mottok manus, og
tenkt hva trenger dette feltet i litt større grad, men men det, og jeg tenker også at det boklesende publikum ikke det samme, for det ikke de samme menneskene som kjøper de 50 bøkene hvert år, og liksom bokhylla vokser med 50 bøker hvert år. Det jo forskjellige målgrupper for de ulike utgivelsene. For det var Espen sa det innledningsvis, mange opptatt av ett eller flere delspørsmål, men ikke av hele pakka. Ole Kristian, hvorfor skriver vi så mye om krigen? Hvorfor forskes det mye på krigen? Forskes det mer på krigen nå enn før? Er interessen stor blant studenter og doktorgradsstipendiater? Ja, det har vært litt dårlig med universitetsstillinger akkurat på det feltet, men, men interessen er der, og det er jo for tiden to store forskningsprosjekter som pågår om krigen, og, og noen holder på å søke om et tredje også, så det vil bli tre snart. Så det, på den akademiske siden, i hvert fall litt utenfor universiteten, så er det mye forskning. Mm. Men det grunnleggende spørsmålet, det er jo, som jo stilles igjen og igjen, da, det vår forbauselse over at det er så stor interesse for det, også når krigsgenerasjonen dør ut, og annen krigsgenerasjon er blitt veldig voksen, og det kommer en tredje generasjon som kanskje ikke er fullt så interessert, men er interessert. Og hva grunnen? Ja, noe er jo veldig opplagt av det. Dette er en dramatisk historie. Den er så forskjellig fra den litt trauste norske sosialdemokratiske historien og velferdshistorien. Og det går veldig bra med Norge gjennom alle ti år. Dette er jo totalt forskjellig. Så bare av den grunnen så vekker det interesse. Jeg lurte også på om det har noe å gjøre med at, at den, den familie- eller individ, ja, familiehistorien og den stordimensionerte historien liksom begge trekker i samme retning. I den forstand at det er her alle familiene har en eller annen historie fra krigen, og den går videre i historien, i familien. Og så, og dermed så blir man også interessert, i hvert fall noen, i den større historien. Og på den måten så kobles liksom to energier sammen. Interessen for den store historien og interessen for min egen lille familiehistorie. Hvor familiehistorien på en måte blir stordimensionert for å komme inn i den, i den, i den store historien. Det kan tenkes å være, være en grunn da. Men når vi snakker om forskning, har det vært sånn også, jeg vet at det er karakteriseret sånn om middelalderhistorie, altså at det har vært et veldig lukket fagmiljø som har jobbet med middelalderhistorie, og så har det nå i det siste kommet noen veldig gode formidlere av middelalderhistorie som skriver for et allmenn publikum. Er det... Jens, er dette også noe som gjelder krigslitteraturen? Altså at faghistorikerne har lukket seg litt inne i fagdebatter, og så har man Det har vært stikk motsatt. Man kan jo av og til kanskje ønske på dette feltet at akademikerne kunne vært litt mer lukket. Lukket seg litt mer, og ikke alltid må være med i den populære debatten. Men jeg vil ikke si det da, for det er jo det som gjør det morsomt å drive på feltet da. I den evige vekselvirkningen mellom akademiske stemmer og alle de andre som skriver eller er interessert i historien. Og ser du på det siste store verket om, om krigstiden, 8 bind i 1980-årene, så vil du se at 8 av forfatterne er faghistorikere. Må regnes til den akademiske sirkelen. Og den siste, han er også akademiker, Tim Greve, men han er da statsviter. Sånn at på dette feltet tror jeg det er helt umulig å si at, at det har vært noe for faghistorisk liksom innsnevring og veldig motsatt det som bildet som du tegner av, og som sikkert er riktig det bildet du tegner av, av hvordan det har vært i middelalderhistorien. Jeg vet ikke om dere andre er enige i det, men... Jeg tenker at for det første så, så tenker norske sakprosautgivelser om 2. verdenskrig gjennom etterkrigstida veldig stort innslag av journalister og ikke-historikere som har skrevet om det. Marte, du er jo et av de siste eksemplene. Og så samtidig har faghistorikerne skrevet veldig bredt og store utgivelser som også er ment for det samme publikummet. Sånn at det har vært levert inn
Og de arbeidene som faghistorikerne har da skrevet for de store har jo vært meriterende når de har gått videre i sine akademiske karrierer, fordi historie som fag ikke, ikke skiller på den måten, eller ikke har skilt frem til. Nå kanskje blir det mer tydelig press om å publisere internasjonalt og sånne ting, men at man å skrive disse store, brede, anlagte bøkene har, har vært noe som faghistorikerne kan kunne bygge karriere på også. Mm. Nå som vi sitter her 70 år etter krigen, det vil jo si at selv de som var barn under krigen, jeg skal ikke si dør ut, det høres jo veldig grotesk ut, men veldig mange kilder vil snart forsvinne da. Veldig mange av de som så ting. Vil det endre krigslitteraturen? Ja. Eller har vi samlet inn nok av disse av vitneberetninger og fortellinger fra de som opplevde det? Til at det ikke forandrer noen ting? Mye av det er jo alt for sent. Mm. Altså, jeg tror kanskje særlig den muligheten som vi har gått glipp av er jo å stille noen skarpe og kritiske spørsmål til noen av de viktigste aktørene under krigen. At det har vært en forsiktighet rundt London-regjeringen, rundt hjemmefrontens ledelse, som, altså, hvor, ja, hvor de ikke har... og det, ja, at den muligheten gikk rett og slett Norge... Den la vi fra oss. Mm. Jeg har også tenkt på en sånn ting i 1995, da Anne Eriksen kom med boka si, det var noe annet under krigen, så var det 50-årsjubileum. Mm. Og dette, det jeg sier nå kanskje gjenspeiler hvor jeg var da, som noen av 20-åring. Jeg var ikke så veldig opptatt av det temaet da. Men jeg har også inntrykk av at da var det mer den følelsen av at nå er denne krigsgenerasjonen i ferd med å forsvinne. Og da kommer liksom dette til å dabbe av, og så har vi sett at det gjør ikke det. Jeg tror mye av det ligger i det Ole Christian sier om familiene, om at det er så mange mennesker som gjennom generasjoner har et sterkt og emosjonelt forhold til ulike deler av den store fortellingen. Da. Som gjør at, samtidig så vi jo nå i år når det var jubileum, og mediene skulle hente frem øyenvitnene, så måtte de nå hente frem nettopp barna. Ja. De som var barn og opplevde 1940 og 1945. Og det man får da er jo på en måte sterkere, mer levende, altså øynevitne fortellinger om ting som voksne kanskje ikke har lagt merke til eller brydde seg om. Så noe av det var jo veldig fint, men samtidig er det jo litt fragmentert. Ja. Litt begynt å smuldre opp. Det er litt som det fotoalbumet som er sånn, alle som var til stede og kjente de menneskene, de vet hvem som er på bildet. Mm. Ja. Men hvis ikke de skriver det ned, så er neste generasjon litt sånn forvirret. Var det onkel sånn eller sånn, og hvor er egentlig dette, og er det 34 eller 35, og var det Sankthansaften, eller var det en annen dag? Og det tenker jeg med disse øyenvitne fortellingene også, at generasjonene gjør også at historien smuldrer litt opp, men beholder kanskje noen emosjonelle kvaliteter. Det er klart det har noe å si, ikke sant? Samuel Steinmann, den siste norske jøden som overlevde Auschwitz, døde i år. Ja. Nå er det ingen igjen som kan fortelle personlig, som kan være historien til stede. Mm. Og det er klart det har noe å si, men det er samtidig, tror jeg, en frykt for iblant mange som selv opplevde krigen, eller er nærmere den geografisk, nei, unnskyld, det er sånn tidsmessig, at en frykt for at krigen liksom skal gå tapt til historien, at det blir farlig. Når ingen lenger kan si jeg var der, og det, jeg så det, og dette skjedde. Men samtidig så er jo nettopp distansen, og det at det ikke finnes korrigerende aktører på en måte åpner jo også for et friere blikk på krigen. Det ligger et slags paradoks i det. Så masse, det kan åpne opp nye perspektiver. Det ser vi jo at det allerede har gjort på de 70 årene. Det er mange, mange ting det er mulig å snakke om på en annen måte nå enn det var for bare 20 år siden. Fordi aktørene er døde. Mm.
Vi nærmer oss slutten med stormskritt. Jeg synes det var kjempespennende å sitte her. Jeg heter Hilde Østby og kommunikasjonsansvarlig i Norsk Faglitterær Forfatter- og Oversetterforening, som arrangerer denne festivalen. Men før vi avslutter, to ting. Det noen av de som på lista som sitter i salen. Og jeg har sørget for at vi har noen blomster, så jeg har lyst til at de skal få blomster, de som her. Jeg kjenner en Guri Hjeltnes som sitter bak der, og Bjørn Bjørnsen sitter der. Og jeg synes også jeg så datteren til Lise Børsum her, Bente Børsum. Og jeg vil gjerne gi en blomst til dere tre, og hvis det andre, jeg ikke så god til å kjenne igjen alle, altså. Så hvis det noen andre her, så synes jeg at de skal reise seg. For da vil vi gjerne gratulere dere med en blomst, altså. Reis dere nå, så gir vi dere en applaus, og så... Vi hadde fire i salen! Du må løpe opp der, og der, og der, og der.